Det er ikke akkurat det intensivt jordbruk hun driver. Men det er i Skindalen hun vil være, og dårlig den innretter seg deretter. Hender det at du at det er så ille at du begynner å synes litt synd på deg selv? Nei, aldri. Jeg aldri ramler meg inn. Nei. Er du ensam da? Nei, det er jeg ikke. Jeg synes det blir litt for mye til meg hvis postmannen kommer hit 3 ganger i uka. Så det nei, jeg trivs helt utmerket i mitt eget selskap, altså. Og jeg tror det at mange i dag tror jeg har hatt godt av å være litt alene, for det virker som om at de blir helt desperate hvis de ikke har folk kring seg hele tiden. Og jeg mener, det kan ikke være sunt, fordi at alle mennesker har behov for et lite pusterom, da de kan tenke seg om litt, få tid til sine egne tanker, og virkelig få det stille og rolig kring seg. Ikke et eller annet som skjer hele tiden, det blir folk stresset av, altså. Og det stresset, det er jeg veldig glad jeg ikke hever. Jeg kan godt sitte og glo ut gjennom glaset og se på naturen, se en fugl flyg forbi, eller jeg ser snoflake dett ned, eller et eller annet slikt noe. Det må ikke skje noe hele tiden. Men du savner ikke et menneske som du kunne dele livet med? Nei. For det første så har jeg nå ikke treffet noen som jeg har følt slik for. Men det har jeg i grunn, så jeg var veldig ung, så bestemte jeg meg fordi at jeg vil ikke gifte meg, jeg vil ikke ha familie. Fordi at jeg vil være fri til å gjøre akkurat det jeg vil. Isen har gått. Skinevattnet blenker, og Sylvia og Anne drar garn. Oh my goodness. You're pulling us out of the water pretty quick. And no fish? No fish. Svarte yeah, garn. I'm a quick fisher. Auren let seg ikke lure om augustnatta har vært aldri så mørk. Det er mye fisk her, men det er feil tidspunkt, ikke reik. Det er derfor vi ikke går i gående. Jeg fisker ikke noe mye, men jeg vil gjerne ha noe fisk til juleeften da. Koka øre og fiskesuppe, det er juleeftens mat her på Møstrand. Ja. Så da... Men ellers i året da, et du ikke så mye av denne fisken? Nei, jeg er ikke så voldsomt glad i fisk. Er du ikke det? Nei. Altså, det kan jo være godt, kanskje med litt stekt øre av og til, men det er så mye bein inn. Du gidder ikke rense? Jeg gidder, men så er det ikke alle du fer ut, og så fer du denne gjennom halsen, og det er ikke jeg så veldig glad i. Mer enn fiske går sensommerdagene med til Slåttån. Kjenner dette på seg. Det er bløve. Greit. Ja da, det er så bra ut det. Takk. Er det ditt felt det da? Kan jeg gå til her vel? Anne har fått slåttehjelp. Jon Hovden fra Flatdal har vært slåttekar i Skindalen 38 somrer på rad. Og Anna går føre seg på gamle måten. Med stuttorv og langorv. Med hersing og høying. Dag etter dag, veke etter veke. Men det er slutt på tida da en måtte dra slipesteinen. Da mor til Anne ble leid av en slags arbeid, så laget faren til en konstruksjon som Reodor Felgen knapt kunne ha gjort bedre. Men ellers slutter mest gjærest med handemakt. 6-7 veker går med før slåttene i Skindalen er over. Er det tørt? Ja, det er tørt. Så det blir tørrøykjøring ut på dagen? Ja, det gjør det. Hva er det som får deg til å komme tilbake hit og være her i vekevis hver eneste høst? Jeg liker meg vel som godt her inne i fjellet. Så det hender blir skikt. Er det også litt for å hjelpe Anne som du vet trenger hjelp for å få avlinga i hus? Ja, det ligger nok litt i det der, ja. Hvordan er det som... sjef da? Ja, hun er en god sjef. Hun er det? Ja, det er hun. Jeg har liksom full frihet til å
reise i fjell hele dagfridagen når det måtte passe meg. Sommeren på hell, men ennå vil det ta lang tid før siste lasset i hus. Det kan vel ta 3 uker til ut i september, det for mye ferge. For vi håper det ikke kommer snå inntil den tid. Det har hendt, men det ikke så ofte da. Det helst ut i oktober og anser snåen da, men det har hendt det ligger snå på de seneste hersjøen da. Med visse mellomrom lytt Anne ut på handelsreis. Hun skal levere smør, og hun skal hente varer. Men når handelsmannen vil ha bare 10 kilo om gangen, blir det neppe den store fortjeneste. For vegen lang og strabasiøs og kostbar. Første etappen en 5 kilometer lang skrangleveg langs Skinevatnet. Men da han vært laget for rundt 30 år siden, representerte han en ny tid. Regner humpetitten dette? Ja, det ikke noe asfaltveg akkurat, nei. Du følger i alle fall med i tida og har skaffet det moderne framkomstmiddel. Ja, det i grunn litt for lettvint, men det greit når en frakter på noe, men det ikke bra for helse å holde på å kjøre seg fram, da blir noe døven. Kanskje det. Du, før du fikk 4-hjulinga, før vegen kom for 30 år siden, hvordan greide det å ta dykk fram da med bør på ryggen, ja, kanskje? Da rådde vi nå, det første ånds når foreldrene mine begynte der, da, så var det gange langs strånden på en gangveg, og bæra alt de skulle ha fram. Det var mye mer arbeid og slit til hele eget, da, som hadde mye lettvindere med motoriseret redskap. Og når du kommer ned til vattnet da? Nei, da har vi ringt etter Harald Høvden da. Han driver og skjusser både sambygdinger og turister, så jeg må leie meg han til å kjøre i vattnet da. God dagen! God dag. Ja vel, nå vil jeg ha garme smør. Nå vil jeg ha garme smør. Her, ferdig til hjelp meg med den. Harald Høvden lever av å transportere folk som skal krysse Møsvattnet. Anten dermed båt om sommeren, skuter om vinteren, eller luftputebåt på utrygg is vår og høst. Og knipte han også mann for å frakte Anne videre etter bilvegen. De 2-3 milene som att før hun fremme på Rauland. Så hun kommet til handelsmannen og får levert smøret sitt, og smørpengene bruker hun til å fylle handlekorga med sukker og mjøl og Anna som hun måtte være beit for. Før hun var hjemme, har dagen gått. Vart det blink? Ja, i alle fall med 3 i dag. 3 stykker, det er dine. Den og den, og så de 2 da, som kom litt på utsida. Du, vi snakket om reinsjakta. Ja. Og den har vært en viktig del av hele livet ditt, så å si. Ja, du vet det tradisjon her oppe på Møstrån da, å skaffe mat til huset ved reinsjakt. Så det er vi oppvoksne med. Reinsjakt, det går jeg med på, så jeg var ørene lite i. Så? Ja da. Var det med å båre kjøtt, kanskje? Ja, jeg var vel med når jeg var 5-6 år, så har jeg en liten slik bånesekk da. Og da fikk jeg et hjerte og en tunge i den sekken da. Et hjerte og en tunge? Ja, det var passelig byr for en liten jente, vet du. Har du skåttet mange dyr selv? Jeg har ikke skåttet i et dyr. Har du ikke det? Nei.
Du ingen god jeger, altså? Altså, jeg har litt aversjoner mot å skjote på noe som ler seg, da. Jeg tenkte meg noe til å prøve, da, men altså, jeg er redd for at jeg skal skamskjote. Så jeg har aldri prøvd å skjøte på noe, da. Ja, men hvorfor står du her med blink og med børse, da? Ja, altså, nå har jeg liksom tenkt å prøve, da. Så da tok jeg noen skjoteprøver i høst, da. Jeg var på jegerkurs i Veto. Det er nokre jegere fra Sørlandet som har overtalt Anne til å bli med på jakt. De har drevet reinsjakt i Skindalen i 30 år. De har oppstått vennskap mellom dem. Og hvert år har de med ei sjølbaka kake og held fest for vertinna. Og nå skal hun altså også bli jaktkameraten deres. Men hun ser ikke snurten av dyr, og løser ikke skot. Og kan hende synes hun det er like greit. En kort sommer går mot slutten. Høye er snart i hus, takk å være en trugen tjener. Mm-hmm. Men han går mot ei 80, og det er vel uvisst hvor lenge han kan være her og hjelpe deg. Hvordan vil det gå med innhaustinga og krøtterstellet når han Jon er borte? Nei, det er ikke godt å si. Altså, han betyr jo alt han for at jeg skal få fôr i hus. Uten han som slåttehjelp, så greier ikke jeg dette alene. Så det vet jeg ikke hvordan det kommer til å gå. Jeg ser for meg at jeg nok muligens må slutte å ha krøter. Ja, men hvis du skal slutte å ha krøter, så får du ikke selt smøret, som er viktigste inntektskjelda di. Og hva skal du da leve av? Nei, på det nåværende tidspunkt så har jeg ikke noe svar på det, for det vet jeg ikke. Jeg måtte prøve å sette om en fann en annen inntektskjelde, men det er ikke så mye annet å drive med her. Så det er ikke, det vet jeg, kan jeg ikke svare på, rett og slett. Det er jo et attraktivt turistområde, da. Og du kunne jo begynt å selge ut hyttetomter. Nei, det blir ikke aktuelt for mitt vedkommende. Altså, far min var alltid imot å utnytte eiendommen til å bygge hytter på. Og jeg er helt enig med han, for det er å stykke opp eiendommen, og så til slutt så har du ikke noen eiendom lenger. Og en annen ting er det at når det er hus i alle kriker og kroker, så blir det ikke hatt natur. Så jeg kommer ikke til å bygge noen hytter i det hele tatt. Jeg vil naturen skal være urørd som den er. Men hva er det som får det til å bli her, framfor å flytte til en stad der livet kan være lettere? Det er det at jeg ikke kan iveliva noen annen sted her. Jeg blir regelrett sjuk hvis jeg ikke får være her, for jeg elsker mine fjell og daler, alt som er her, alt som gror, og sonjene også må jeg høre hver morgen når jeg kommer opp. Og den hører jeg på når jeg arbeider, stopper i arbeidet kanskje og lyer og ser meg omkring. Så jeg er nødt til å ha dette her omkring meg for rett og slett å live. Hvor lenge skal du bli da? Nei, det får være så lenge jeg er i Torvald, så lenge jeg greier meg her. Så helst håper jeg at jeg stryker meg før jeg blir så gammel og klen at jeg er nødt til å flytte herifra. Så får heller rev og ravn etter meg opp.